Dette blir dessverre antageligvis den siste matchen vi sender dersom det blir flere matcher. Fordi vi har et sendeskjema som vi må fylle, må følge. Og dette ser ut som en utrolig bra åpning for Profix, og det kommer til å bli vanskelig for Kjex å håndtere denne åpningen. Jeg vil tro at han fjerner Big Game Hunter og kanskje en av innervatene, fordi han kommer til å ha litt mangel på kort dersom han beholder den. Men Big Game Hunter er et utrolig sterkt kort å ha mot mot handlock i opening handen. Den kan fjerne double Shadow Max Ramis opening denne matchen her også. Det er utrolig gode kort å starte med. Og jeg tror Kjex kommer til å slite denne matchen her, men han har jo selv en Mountain Giant som dessverre kommer til å bli fjernet av Big Game Hunter som spiller den på turn 4. Og han er avhengig av å få ut en få noe som kan taunte opp ganske tidlig også, dersom han skal klare å vinne denne matchen her. Vi ser da om Profix velger å attacke med Shaded Max Ramis nå, eller om han bare holder dem skjult inntil videre. Han lar de være. Dersom Kjex drar i Hellfire nå, så kan han fjerne en av Shadesene, men ok. Nå kan Profix velge å bruke Keep of the Groove, Innervate pluss Hero Power for å fjerne Azure Drake. Og det ser ut som han velger å gjøre. Og Profix spiller faktisk to Big Game Hunters i det dekket her. Og det er egentlig ganske utrolig. Det må være veldig fokusert på å slå handlock, faktisk. Så, og ser at Jack spiller Clockwork Gnome, som er litt uvanlig kort for handlock. Men strategien bak det er antageligvis det at du kan spille den på en måte gratis, fordi du kommer fortsatt å ha kort på hånda etter at du har spilt det. Så det å spille den er ikke veien for å utvikle Mountain Giant i fremtiden. Nå har Profix perfekte svaret på board til Kjex, og kan da drepe begge creaturene med Big Game Hunter og Hero Power. Så vi ser om han velger å attacke med Shaded Nox Ramis nå, eller om han ønsker å vente til neste turn. Kjex sitter jo på en Mountain Giant som han kunne fått ut dersom Profix hadde valgt å attacke med alle creaturene sine. Nå får vi se om kanskje Profix har Lethal her. Han har 6 pluss 13 her. Nei, han har nok ikke Lethal her. Han kommer nok bare til å cleare dette boardet og vente til neste turn. Han sitter jo med to Force of Nature som så han har mye damage kombinasjoner i fremtiden. Han velger fortsatt å ikke attacke ettersom han vil ikke at disse to shadesene skal bli silenced, og at Kjex skal få muligheten til å spille en Giant. Nå har Profix 15, 17 pluss 6 damage. Han har akkurat Lethal. Profix har vinn i denne versen dersom han bruker Force of Nature og Attack Face med alt han har. Profix har hatt utrolig sterke opening hands i denne turneringen her, som Druid. Og Shade of Nox Ramis har jo vært det viktigste kortet, de kortene han har. Og de ender jo opp med å gjøre 15 damage på turn 8. Så hvis han ikke hadde hatt de, så hadde kanskje matchen utformet seg litt annerledes, men sånn er Hearthstone. Og det blir spennende å se hvordan siste matchen ender.